Var Raven korrekt? Er vi ikke de kule? Hvem bryr seg om hva Raven sier, Star? Jeg bryr meg, kompis. Jeg bryr meg masse. Jeg også. Jeg bryr meg så mye. Vi er litt teite. Det er bare ett sted å gå når du ikke er kul. Den kule skolen! Velkommen til den kule skolen, elever. Jeg er deres lærer. På tid å bli kul med en eneste gang. Så litt nøye til min sang. Nå mikser vi stil og selvtillit, og til sammen sier de pang! Hei, Titan! Hva? Titan! Hva? Ta en kikk på min stjert. Hva da? Den er på til en U til en L. Og whoops, der kom det en smell! Kul! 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 Superkul! Hei, vil du jamme? Ser ut som butikken er stengt. Å, se. Den er åpen. Oi. Velg en slemming. Finn en premie. Gå tilbake til fengselet.